skal vi på tur med Blindeforbundet. Vi skal på tur med Øya. Liten sikkerhetsoppdatering. Vi har livvester i de kassene som en sitter på rundt masten der, samt bak i salongen. Det er to livflåter ombord her, og de har full kapasitet, 61 på begge sider, og det er mannskapets ansvar å legge de ut. Og skulle det skje noe, så er det samling her fremme, og så får dere informasjon derifra. Vi går jo innerskjærs hele veien, og det blir en nydelig tur. Jeg overlater guidingen til mer kompetent personell på den området, så tar jeg meg av navigeringen. Takk så langt. Ja, så var det meg igjen. Vi kører jo nå i Og en av forklaringene, det er det at der ligger en rad med øyer ut forbi leia, så de kan kjøre blindt gjennom leia og finne frem. Det er en forklaring. En annen forklaring, det er at når du kommer fra Kristiansandskanten, og som motsatt veia vi kjører nå, så kom du her til sundet som vi har foran oss, mellom Justøya og fastlandet, og der så det ut som at den leia rett og slett stoppet blindt. Så det, en av de forklaringene er kanskje riktig. Og vi kommer jo nå til kanskje noe av det fineste av blindleia. Vi får nå Justøya på venstre side. Denne fantastiske øya som ligger ut forbi. Og så har vi da en bro rett foran oss. Og der var jo selvfølgelig ferie tidligere mellom fastlandet og Justøya. Men på 1930-tallet, 36, så begynte de å planlegge og bygge bro. Og, men de var ikke kommet ordentlig i gang når krigen begynte, og tyskerne hadde veldig mye anlegg oppe på Justøya, så tyskerne bygde rett og slett en bro. Ikke sånn som det ser ut i dag, det var bare like over havbladet. De gikk an å komme med sjekter under hvis det var lava. Så når krigen var over, så er det klart at folk på Justøya ønsket seg noe bedre. Og da reiste ordføreren til Oslo og snakket med i departementet. Og Vestre Moland kommune, som lå rundt Lillesand, de sa at vi skal forskuttere 344.000 til bygging av broer. Og de fikk ja, men de fikk ikke bare det. De fikk jo beskjed om at de kunne få 12 sånn betongdragere fra Håkonsvern ved Bergen. Tyskland skulle lave en ubåtbunkers der oppe, og så ble disse 12 dragerne, veide 5 tonn hver, sendt med tog til Herrefoss, og med bil Herrefoss her. Og så begynte de å bygge, og i 1949 så begynte de å åpne broa. Da var fylkesmannen her, og så skulle han ha assistanse av et barn fra Justøya, og et barn fra landsida. Og hun, Turid Svensen, som skulle være fra Justøya, det forventes at hun stod i bunad. Og det var ikke lett å skaffe i 1949, og slett ikke en barnebunad. Og da ble hele familien satt i arbeid. Mor til Turid Svensen. Hun hadde en fetter som var doktor i Kristiansand. Og han hadde en pasient fra Telemark. Og den pasienten fra Telemark hadde en barnebunad fra ikke Telemark, men
litt lenger nord derfra, og den fikk hun låne, så hun fikk stilt i bunad når de åpnet broa i 1949. Det er lagånd når de får en fetter som er lege til å skaffe hos en pasient en bunad for å åpne denne broa. Broa er 116 meter lang, og det er 20 meter over vannflata, som vi går veldig fint under med øya her. En gammel tausbåt som har blitt gått i leia i uminnelige tider. Og det er ikke lenge etter at vi passerer broa her, så kommer det en odde. Og det var en gammel skikk. Når de kjørte forbi der med båt, så reiste de seg i kjekta, tog av seg lua og sa god dag, Per Osterbro. Og ingen vet hvorfor de sa det, men det gjorde alle gamle folk i det de passerte. Og det er en form i foran oss på 100 meter på høyre siden, altså styrforsiden. Og like etter det, så passerer vi forbi det stedet i Blindleia som kongen har skrevet sitt monogram. Det var Olav som var her og åpnet Norton, som det heter den gangen. Og så ble det skrevet inn i fjell, og så har kongefamilien vært der senere, og flere navn er kommet til. Så det får vi på høyre side, om 50 meter. Sånn at en dag så bodde det folk nedover tilfeldig, og så hørte de en ku som rødde seg så. Og så gikk de i land, og de fant ingen folk. Og der var det en som hette Svens, og en som hette Bolette, som vanligvis bodde. Og de var borte vekk, og ingen har sett dem senere. Men de pleide ofte å være inne under Justelandet og fiske. Og der er noe som heter Svartselleren på venstre side foran oss, som var duttet ut og oppdaget en svær stein som var duttet ned, og de tror at de var tatt av den steinen. De har aldri funnet båten igjen, de har heller ikke funnet folk av. Så derfor heter den stedet eller steinen Svanshelleren. Så Barbro sier, så ligger det en holme innenfor Justøya, som heter Mortensholmen. Og den er litt historisk. Lillesand kommune har vært hensynt på vannbåter. I 1936 så kjøpte Lillesand kommune den holmen til 10 år. Og det var innført i alle landene, og det var også 10 år. Fordi at de hadde bris i sommerbeite der tidligere, og så er det et smalt sund mellom Brisøya og fastlandet. Og der ble det lagt over en stie, så da dommerne lettere skulle komme på skole og gå på den stien over. Men så ble det også sagt at hvis Klemmer kom på besøk, så trodde de stien inn. Og da var det litt vanskeligere for han å komme. I dag er det en liten bro, det er ikke akkurat stien som er. Tidligere så lå der et skyssnett. Det var jo nemlig sånn at når øvrighetspersoner, prest og lensmannen og sånn skulle det med på seg, så hadde folk plikt til å skysse med. Så det var det første strekket fra Lillesand og helt til Risøya. Det var et bevertningssted. Og der satt de rorene til presten eller lensmannen var på vei tilbake igjen. Og der kom de da på en rand, og de satte hos seg der. Så det vet jeg, så roen av dem videre tilbake i Lillesand. Men de som var fra Høver som skulle ro videre, de var helt til nesten mellom gamle Hellesund og Skottevik. Det var skikkelig langt. Men de fra Høver, de fikk betaling. Og de fikk jo for kost
og for Drammen. Så de hadde litt bedre ut i høver. Det har alltid vært bedre økonomi der ute. Det har ikke vært veldig gulbransje. Og når kommunene ble slått sammen i 1961, i Vestre Moland, Høver og Lillesand, så hadde Høver penger på bok, men det hadde ikke de andre. Så vi fra Høver, vi var ikke noe fornøyd med det der. Vi måtte gi fra oss en del av de pengene. Og det huset som kommer inn til høyre, om et lite øyeblikk her på Svinøya, det ble kjøpt av Rostoft, han som ble minister og så videre. Og i dag er det et av de fineste og dyreste stedene i Lillesand. Og på venstre side, det er jo nok så smalt her, så er det et hus til salgs, så hvis noen av dere kan bli opp en rimelig mengde med millioner, så er det mulig å få kjøpt denne hytta som kommer på venstre side, bare på siden, nå om 50 meter. Er det solgt? Står en bil på brygget av henne, og det er han som har kommet boller som vi skal få ombord. Så her skal vi fri. Her skal vi få litt mat. Provianterer, ja, men det er ordet det i dette. Men Brekkestø var jo en av disse mest kjente uthavnene langs Sørlandskysten. Og der kunne ligge opp til 60 skip og banker her om vinteren. Og jeg vet at en gang så sa de at det lå skip ifra selvfølgelig Norge, Sverige, Finland, Danmark, Tyskland, Frankrike, Italia, England og Holland. Jeg vet ikke om jeg sa det. Og det er klart at inni her så ble det veldig aktivitet blant folk, altså handel. De drev kaféer, det var spritsalg for folk. Bodde i båtene i månedsvis på vinteren før våren kom, og de følte at det var trygt å gå ut. Det var massevis med oppankringssteder, ringer i fjellet, og det var noe som datt her, men jeg vet ikke om det var sikkert helt greit. Det var søppeldunk, ja. Det var ikke det ene. For Justøya og Brekkestø. Det ble populært av forfattere og kunstnere å reise ned her og bo her om sommeren og produsere ting, skrive ting, male ting, og dermed så var det jo masse pensjonater, Brekkekjære kanskje det mest kjente av det. Det var landhandel som vi ser inn til venstre her nå, det lyse grønne huset, og den er oppe nå om sommeren, og så står det folk i kø for å kjøpe is fordi at de påstår at det er Norges største is. Og det ble presentert på TV her for veldig kort tid siden. Og så var det tollbod. Litt lenger til høyre for butikken. Det var tollbordet. Og den var jo da kjøpt av staten etterhvert. Men fra begynnelsen av 1700-tallet, 1800-tallet, så bodde de tollerne i private hus. Og da hjalp det jo å ikke være for streng, for da mistet du nemlig boplass. Da ville de ikke ha det lenger.
så måtte du finne en annen plass å bo. Og jeg har jo lest at over 200 skip ble kontrollert i løpet av et år. Så det var mye trafikk, og tolleren hadde ganske mye å gjøre. Den øya som vi jo hadde kursen mot, Gaupholmen, der ligger det et hus på venstre side, litt lenger oppe, som er det dyreste i Blindleia. Det har rekorden. Det var skipsreder Klavenes som kjøpte den for 52 millioner kroner. 52 millioner. Den kommer om 100 meter på venstre side. Og så er det Ullerøy på høyre side. Som heter Gustav Pedersen, som eide 50% av et seilbåt. Og Gustav Pedersen og den andre eieren skulle kjølhalle denne båten. Og når de fikk den gått over på siden og holdt på med jobben, så begynte jo vann å sti, det begynte å bli høyvann. Og etter en liten stund så ser han Gustav Pedersen at vi må slippe opp på denne vinkelen på båten, for da kan vi komme vann inn i båten. Men den andre eieren, han sa nei, vi må gjøre ferdig der med kjølen. Og de fortsatte, og så begynte vannet å strømme inn i båten. Og den gikk ned. Det var ikke så kjempedypt. Og da sier han der som hadde 50%, altså ikke Gustav Pedersen, men andre, at dette var min feil. Og det betyr at nå får du resten av eierskap i båten, nå er han din. Og det som Gustav Pedersen gjorde, det var å feste trosser til mastene. Alle folk som bodde på Justøya, nei på Ågrøya, stilte opp med taljer, og de dro. Og så klarte de å reise båten opp, og så var det å få ut vannet, og han fikk eierskap 100% uten at det kostet han i båten. Vi er nå på vei innover mot Blindleia igjen. Denne lille turen vi har hatt fra Brekkestø og til Ågrøya og sånn, det hører ikke til det som egentlig er Blindleia. Men når vi er 500 meter, så er vi tilbake i Blindleia med Kjøpmannsvik. Og det øya vi har på venstre side heter Porøya, svært fin øy. Og de sundene som vi har foran oss, der lå de kluene strømme overfor. Det er de som får beide på den andre øyne. Så det hender etter å få til kluslømmene. Så de har ikke mer nærme kukler i det landet nå. Det er det som er opprinnelig. Det er plass. Ja, det er det. Det er form.
ansatte. Så det var stor trafikk om sommeren. Statue som jeg skal gjøre fra høyre og lavt, og så da ser vi Kastas. Og han hadde den der egenskapen at han fungerer seg så stor og liten just som han ville. Og hvis du kom ut for han, så var du ille ute. Det du måtte passe på, det var krøsskaste beina, og så sier en død mann. Og det var en som da kom ut for han en natt, og måtte gå med beina i krøss. Til han kom frem, og da var beina så full av leer, så det var så lett, som en tommestokk, og de måtte helse han opp i flaggstjerna for å få kavet i jorden, men han kom seg under kassekassa. Og her har vi da Riksund og Brygga. Og her er det da snakk om å trykke en god del fritidsboliger oppe på heia til høyre. Og det er det jo kjempe diskusjon om, skal få lov eller ikke. Nå er det visst gått ned til et par og 20 boliger, eller sånne hytter, og så er det om de får lov til det. For veien ut er smal, og det er klart at økt trafikk er ikke det beste for de som skal ut her til Bliksund, og de som bor her ute, på Kvannesvalga. Til et trangt forløp foran oss her, og på venstre side er det da Indre Trollrøya. Så ligger det en høy ut forbi, som selvfølgelig er Indre Trollrøya, men den ser vi ikke så mye til på den tre butikker, og selv og så sent som da jeg var barn, så var det to butikker igjen på gamle helse. Det var skolehus, og så det var et lokalsamfunn.
Da sier vi, nå står vi her og har vært på en fantastisk tur i Blindleia med Blindeforbundet i Aust-Agder. Her har vi med oss leder og nestleder i fylkeslaget i Aust-Agder. Mm-hmm. Og du må presentere deg selv. Jeg heter Britt Ingvild Fredriksen og jeg fylkeslagsleder i Norges Blindeforbund i Aust-Agder. Og du heter? Og jeg heter Rita Vinholmen og er nestleder i Aust-Agder Blindeforbund. Og så har vi nå vært med på et prosjekt hvor det heter sjøsetting av blindeladkrabber i Blindleia. Ja. Og det er jo fantastisk å oppleve å være med på. Og synes du at jeg fikk noe utbytte av turen da? Ja, absolutt. For det første så har jo været vært på vår side. Det er jo bare helt utrolig fint, og turen har vært fantastisk. Jeg ser litt, så jeg har jo i hvert fall fått inntrykk av Blindleia, hvordan Blindleia ser ut, sånn noenlunde. Rita, du har nok fått via guiden. Ja, og det må jeg si, heldigvis så har jeg vært i Blindleia med båt i mitt forrige liv, altså seneliv. Ja. Så jeg husker jo en del fra det, men det var helt uvurderlig for meg med den guiden. Det var en nytelse å sitte og få oppleve Blindleia med han. Ja, han er flink i det lokal. Ja, ja. Hvordan opplever du det på nytt igjen på en måte? Jeg opplevde også nydelig vær og vind og sjøsprøyt. Det var helt fantastisk, altså. Men jeg tenker at uten guiden så hadde det vært
halvdelen. Ja, ja, det, ja, helt nødvendig. Vi ser den, det er viktig det å ha. Å få historier og alt som skjer og hvordan det har vært før, hvordan det er nå, og ser hvordan folk bor og med, ja, hytta nede i sjøkanten, og det er jo bare helt utrolig vakkert. Jeg har vært i Blindeøya en gang før, og det var i 1975, så det var litt gøy å være der igjen. Og jeg tror jeg var der på 90-tallet da jeg kunne se hva vi... Når dere hadde båt? Ja, ja. Vi er båt, så det var helt... Så jeg mener at medlemmene hadde gått utbytte av denne turen? Ja, jeg kan ikke forstå annet enn det, altså. Men for oss da, som er helt blinde, som jeg kan ikke få sagt det mange ganger nok, og nødvendig og godt det var med guide. For da får vi se, vi også med ørene. Da får du en sånn godfølelse for alt du får oppleve og nesten se. Ja. Jeg tror egentlig ikke at blinde og svaksynte kan få en bedre opplevelse av Blindeøya enn det vi har fått i dag. Nei. Med den guiden og med denne båten og været og alt sammen. Så jeg tror at alle har fått så godt utbytte som det går an. Ja. Ja. Alt spilte på lag. Ja. Og nå skal vi bort på fiskebrygget og spise en bedre middag, forstår jeg. Nå skal vi spise fisk. Nå skal vi spise alt som er under havet. Skaldyr og fisk, ja. Det hører det godt sammen med denne turen. Så. Ja. Da sier jeg tusen takk at vi fikk lov å være med. Og så må de ha lykke til på fiskebrygget. Tusen takk.